Tusen takk. Veldig hyggelig å være her. Jeg går for at de fleste av dere bare kjenner meg som en sånn villmann ifra TV, show, film og plater og sånt nå. Og dere lurer sikkert på hva i all verden jeg skal bidra med her i dag. Men dere kan ta det helt med ro. Jeg skal ikke være morsom. Bare fortell noen historier ifra virkeligheten. Noen av dere vet kanskje det at jeg har vært med i forskjellige band opp igjennom årene. Det er sånne band som Jonas Fjell-band, Primavera, og sammen med Tom Mathisen så har jeg utgitt dusinvis med plater og skrevet mange hundre sanger. Og jeg har holdt på i 45 år. Men i alle disse årene så har jeg aldri spilt noe instrument på scenen. Og folk har alltid spurt meg om hvorfor. Men jeg har aldri vil fortelle det, for det er så jævla flaut. Men i dag skal jeg gjøre et unntak. Det var en ulykke som skjedde tidlig i min karriere. Det var noen unger som sparket fotball utenfor huset mitt i Drammen. Og så kom fotballen inn gjennom vinduet. Og så traff en dama mi her. Jeg brakk tre fingre. Men jeg hadde flaks da. 5 minutter før så hadde jeg brekket nakken. Jeg er født og oppvokst i Drammen, men jeg har ikke bodd der på mange år. Og med for litt siden så var jeg tilbake igjen, og dere vet hvordan det er når folk som har vokst opp et sted kommer tilbake igjen, og så alt har blitt forandret, så sier jeg alltid, hva er det som har skjedd her da? Alt var så mye bedre før i tida. Sånn er ikke Drammen, altså. I Drammen så var alt mye verre før i tida. Når jeg vokste opp her, da var det vilt, altså. Hvis noen skumpa borte deg på gata, så var det sånn. Her du, kom hit. Kom hit. Kom her. Kom, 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 kom. Kom! Se deg for da. Gamla. Gamla.